Velkommen til denne introduksjonsfilmen til Explain Everything. Programmet med det ambisiøse tittelen som på mange måter innfrir, føler jeg. Explain Everything, den kommer i mange forskjellige utgaver. Den kom opprinnelig først på iPad, og så har den kommet på andre plattformer senere. I denne videoen så skal jeg vise deg hvordan Explain Everything ser ut på en Windows 10 PC. Og du må faktisk ha Windows 10 for å få tilgang til denne programvaren. Eldre Windows-versjoner har ikke muligheten til å bruke Explain Everything, fordi du må hente programvaren fra App Store, og da står det en begrensning på Windows 10 eller nyere operativsystem. Nå skal jeg gå igjennom litt den forskjellige funksjonaliteten. La oss begynne nede i venstre hjørne, kanskje minst viktig. Dette her, dette tannhjulet, det er innstillinger. Og her inne, her ser man en del om forskjellige nøkler og tilhørighet og så videre. Vi får en del forskjellige innstillinger, for eksempel hvor stor skjerm du skal ha. Du får vite hvem kvalitet det skal være, og så kan du koble til eksterne skytjenester. Som du ser for eksempel her, så har jeg koblet til G Suite. Så, denne nøkkelen. Hvis man trykker på den, da er det et sted som man putter inn aktiveringsnøkkelen. Du kan sikkert bruke det gratis et par dager, kanskje 14 dager, men så må du ha en aktiveringsnøkkel som du må betale for. Og den koster da selvfølgelig penger for å få tilgang til det. Så er det tre ikoner borte til venstre her som vi skal henlede oppmerksomheten til. Den første, det er kikkerten. Og kikkerten, det er der du går for å søke etter et ferdig undervisningsopplegg som noen andre har laget, som du kan bygge videre på. Oppe i høyre hjørne så har du en søkerute, så hvis jeg skriver Norway, skal vi se hva den har for noe. Og dette er vel egentlig ganske generelt, fordi at det finnes veldig lite, synes jeg i hvert fall foreløpig, å finne av gode undervisningsopplegg. Det betinger jo selvfølgelig at vi deler hvis denne tjenesten skal bli bedre i så en scene. Så til denne mappa med et ansikt på. Det er der du har skytjenesteprosjektene dine. Vit at den må lagres i skytjenester hvis du ønsker å samarbeide med andre. Og så denne mappa med en penn på, det er dine lokale prosjekter som er lagret på din PC. Hvis det er første gangen du bruker Explain Everything, så er denne siden tom. Men når du har gjort ferdig det prosjektet du skal lage nå, så vil du ha det liggende på denne siden, og så kan du eventuelt på slutten velge å eksportere til en skytjeneste, eller en presentasjonstjeneste som YouTube for eksempel. La oss titte oppe på toppen av siden nå. Der har vi et ark med en pluss nede i høyre hjørne. Hvis vi trykker på den, så får vi muligheten til å laste inn en fil. Og det jeg har prøvd så langt er da spesifikt kanskje at du laster inn en PowerPoint eller en PDF. Vær klar over, det er langt fra alle PowerPoint-funksjoner som han klarer å importere inn i programmet. Og PDF, det kommer en side på hver side i Explain Everything, og i PowerPoint så kommer ett lysbilde på en side. Så det blir ganske mange sider hvis det er en større presentasjon du importerer. Her må du nesten bare prøve deg fram og se om dette er noe for deg eller ikke. Når jeg gjorde det med litt avanserte PowerPoint-presentasjoner, så var det sånn pø om pø hvor mye han faktisk klarte å importere. Men så til da Prøysenland, blanke fargestifter med nye ark til. Her trykker man på plussen, og det er her man lager presentasjonene sine fra bunnen av. Man må velge landscape eller portrait, det kan du sammenligne med et A4-ark. Dette her er da typisk et landscape A4-ark, dette er et portrait A4-ark. Så du må vurdere det, jeg tenker vel at de fleste av dere skal presentere dette på skjerm, så landscape er vel trolig det som er det riktige for deg. Så disse forskjellige valgene som er her, det er rett og slett forskjellige fargevalg. Så her for eksempel, her har vi svart bakgrunnsfarge med tre valgte farger. Og sånn går det bort etter. Jeg velger den første, og
trykke på den, da går det litt tid, og så åpnes. Og hvis du titter nå nede i venstre hjørne, så gjenkjenner du de tre fargene som sto i template-oversikten på forrige side vi så på. Men, fortvil ikke, det mulig å velge mye flere farger enn det som på de tre som du ser nede i venstre hjørne. Det gjør du ved å gå på en farge, høyreklikke på den, og så kan du velge for eksempel gul her da. Du kan også gå og velge ved å trykke deg inn i denne fargesirkelen og prøve på den måten, og da ser du borte til venstre hvordan den farven blir seende ut. Nå valgte jeg for eksempel grønn, og så går jeg ut i hovedvinduet. La oss nå se på menybaren som ligger borte til venstre. Aller først så velger jeg pen. Når jeg trykker på pennen, så får jeg muligheten til å velge tykkelse, men det kun hvis jeg velger disse tre prikkene nederst på pennen her. Det da størrelsen kommer fram. Og så går jeg ut, vi ser nede til venstre at jeg har valgt grønn farve, og da lager jeg en grønn hashtag her og nå. På denne måten så tegner jeg den. Hvis jeg går inn på de tre prikkene, så kan jeg velge en veldig tjukk en, og går da ut igjen, og så tegner jeg et stort spørsmålstegn. På denne måten. Og det ser du altså penntykkelse. Så det også mulighet til å trykke på et viskelær, at man pusser vekk. Min anbefalelse, det at det ofte like greit å bruke angretasten, altså denne pil tilbake, for å angre deg ett og ett skritt tilbake. Og du har selvfølgelig alltid muligheten til å gå andre veien, med å trykke på knappen til høyre, og da får du det frem igjen. På viskelæret så har du også en mulighet til å velge tykkelse, og da kan det være greit å ha et tjukk viskelær hvis du skal pusse vekk noe fra det som allerede befinner seg på skjermen. Det neste har egentlig ikke så veldig mye å vise fram her. Eneste unntaket at dette på en måte det som overstrykningspenner som du bruker i en bok. Så har du tekst, så kan du tegne dette oppe på, og det vil bli gjennomsiktig gjennom. Også der har du en funksjon i forhold til viskelær. Neste funksjon, det shapes. Og for å få velge forskjellige shapes, så trykker vi nede på de tre prikkerne i shapes. Og da kommer det fram forskjellige. Så må du høyreklikke. Veldig ofte i dette programmet så valg å trykke på høyre. Så hvis jeg nå trykker på rektangel, og så velger jeg at den skal være svart, så må jeg trykke svart farge her nede. Og så holder jeg høyre mustatt inne, mens jeg drar utover for å merke den rektangelen. Og skal jeg ha ny igjen, så må jeg inn og velge igjen på rektangel, og så drar jeg ut en ny rektangel på denne måten. Og hver gang jeg vil ha, nå vil jeg ha for eksempel en sirkel, og den vil jeg at det skal være grønn, går jeg inn, velger jeg ellipse, og så holder jeg venstre musknapp inne, og så drar jeg den utover på denne måten. Da var det figurer. Nå skal jeg lage en ny side, og det gjør jeg gå på bånd her med å trykke på denne plussen. Der ser vi slide 1, arch 1, og hvis jeg trykker på plussen her nå, så får vi slide 2 av 2. Dette kan på mange måter sammenlignes med lysbilder i PowerPoint, og har noe med hvordan du skal tenke i forhold til selve presentasjonen du skal gjøre. Nå går jeg inn på tekst, og det dette ikonet som heter A. Og hvis du trykker på disse tre prikkene, så det forskjell på forskjellige størrelse, og dessverre så maksimal størrelse her, det 80. Så går jeg inn på font, og når jeg trykker inn på font, så kan jeg velge en del standardfonter her ved å bla meg gjennom, og jeg kan gå på spesifikke fonter hvis jeg vil på det med å bla meg gjennom forskjellige fonter her. Så jeg velger meg en font, og så går jeg ut og trykker, og så begynner jeg å skrive. Etter min personlige opplevelse så det sånn at det ikke veldig lett å gjøre om farger og sånne ting, så jeg pleier rett og slett at hvis det går galt, så pleier jeg å slette den teksten og begynne på nytt igjen. Det ofte enklere enn faktisk å begynne å prøve å forandre på tekstfarger og sånt noe. Jeg har i hvert fall ikke fått det til.
Men en ting som jeg kan vise deg, det at denne tekstboksen, vanligvis så drar man jo ned i et hjørne, og så blir ting større. Det du ser her da, det bare tekstboksen og hva som blir plass til. Så hvis jeg drar utover her nå, så det tekstboksutsnittet som jeg gjør noe med, og så ikke størrelsen på teksten. Og på den måten så kan man for eksempel definere ting her. Det du skal vite, det at Explain Everything, det et fantastisk program hvis du har en touchskjerm. Programmet egentlig laget for touchskjerm, det kommer jo fra iPad. Så har dessverre ikke jeg en touchskjerm her i dag. Da finnes det en bitteliten mulighet på at du skal kunne fungere ordentlig for deg også, men det forutsetter at du har en sånn mus med sånn scrolleknapp som du kan dra på. Titt hva som skjer på skjermen nå. Når jeg trykker på scrollemusa mi, så zoomer jeg inn og ut på teksten. Så 80 altså ikke den maksimale teksten. Men da må jeg ha denne scrollemusa, eller så må jeg ha en bærbar PC med en touchpad, der jeg kan gjøre sånne saksebevegelser på selve iPaden i forhold til å gjøre om størrelsen. Så det nesten håpløst programvare hvis du har en gammeldags mus uten scrolleknapp, da sliter du med å gjøre om størrelsen på ting inne i Explain Everything, for alt fungerer etter saksebevegelse eller scrolleprinsippet på musa. Da har jeg en tekst på skjermen som heter Magnus. Vis alltid at når han går tilbake automatisk etter han har gjort tingene du har bedt om, så går han tilbake til denne fingerikonet som står over til venstre. Og det ikonet for å flytte ting. Og når den på, så får du muligheten å flytte ting rundt på skjermen akkurat som du måtte ønske. Så kommer kanskje den viktigste av alle. Det denne plussen. Og nå skal jeg kjapt gå gjennom hva de forskjellige tingene du kan sette inn i Explain Everything Det første, det image. Det rett og slett å sette inn et bilde som du har som bildefil et eller annet sted på harddisken din eller i nettskya di på dine filer. Nummer to det PDF. Du setter inn et PDF-dokument. Vit at en PDF-side kommer per side, så har du 100 sider, så blir det 100 slides i Explain Everything hvis du importerer en PDF. Samme prinsippet med å importere en PowerPoint. Det blir sånn at det 100 slides i PowerPointen din, så blir det 100 slides i Explain Everything. Men det har jo en stor fin mulighet til å tegne oppe på slider og sånt noe, som kanskje enda bedre enn PowerPoint, og så har den en veldig greit brukergrensesnitt da, i forhold til å spille inn en film knyttet til dette. Så det Clipart. Clipart et sett med utklappsbilder, ikke veldig mange må jeg si, som da innebygd i Explain Everything som du kan bruke til å fortelle historier. Webbrowser, det at du setter inn et nettleservindu, og så kan du surfe i det nettleservinduet inne i Explain Everything. Jeg ikke spesielt imponert over den funksjonaliteten som kommer der, men den nå der. Så det denne som heter video. På video, da kan du importere en videofil som du har et eller annet sted på harddisken din eller i skyløsningen din, og sette den inn i Explain Everything. Den neste, den heter New Video. Den bruker du for å spille inn en ny video her i Explain Everything ved å bruke webkamera og mikrofon som koblet til datamaskin. New Photo, den bruker du i forhold til at du skal ta et bilde her og nå med webkameraet ditt, og så få det inn i presentasjonen. Sound, det at du importerer en lydfil som allerede ligger på harddisken eller i skyløsningen din, til å bruke og spille av inne i Explain Everything. SchoolTube og BornTube tjenester som krever innlogging med brukernavn og passord, og jeg har ikke tilgang til den og heller ikke fått prøvd det i denne omgang. Så det ligninger som det siste valget her for deg som skal sette inn matematiske oppgaver inn i denne filmen. Så tenkte jeg at jeg skal vise den her med New Photo. Hvis jeg går inn på New Photo nå, så får jeg tatt et bilde av meg selv ved å klikke på den, smile pent. Da tok jeg et bilde, så kan jeg beskjære dette bildet før jeg setter det inn. Der bommet jeg visst litt. Prøv å beskjære der, og beskjære der.
Sånn, og så trykker jeg på ferdig. Og da har jeg satt, får jeg inn bildet på skjermen. Nå det størrelsen, det var da det scrollehjulet på musa igjen, som jeg da kan gjøre om størrelsen opp og ned på, eller saksebevegelse for å gjøre om størrelsen. Jeg trengte nettopp dette bildet for å vise den neste funksjonen, som ikke jeg heller så veldig imponert av, og så synes jeg at den ikke alltid fungerer. Det hvis jeg trykker på de tre prikkene her på dette med å utklippe av ting. Så hvis jeg går inn på utklipp her, så kan jeg nå velge Free Cut, og nå skal jeg holde høyre musknapp inne, mens jeg drar rundt det området som jeg skal klippe ut. Og første gangen jeg klikket, så reagerte den ikke, andre gangen gjorde det. Og så slipper jeg det, og da kommer det et nytt ikon av meg ut her. I og med at den tilbake på flytteikonet oppe til venstre, så kan jeg flytte på dette hodet. Jeg kan jo da sette det opp, rett oppe på igjen, og så kan jeg plutselig trykke på ekspandere. Oi, der ble det store Magnus. Eller jeg kan flytte Magnus rundt, og så videre. Jo mer nøye du jo bedre blir selvfølgelig utklippet. Så det denne X-en. Denne X-en egentlig en sletteknapp. Så hvis jeg nå trykker på denne X-en, og går bort og trykker på dette utklippsbildet mitt, da får jeg fram en X, så jeg kan fjerne akkurat dette. Under her så har vi angretasten, og angrer jeg den tilbake igjen. Vit at hvis jeg trykker på denne X-en, trykker på denne skrå X-en, så kan jeg slette utdrag av skjermen ved å dra over det som skal slettes. Og da får jeg muligheten til å klikke og slette alt på en gang. En slags effektivisering. Så denne her targeten som ser ut som en som sikter med et gevær. Det egentlig pekestokken din når du fremfører filmen. Så når jeg trykker på den, så skjer i utgangspunktet, hvis jeg holder venstre eller høyre musknapp inne, så flytter jeg denne pekestokken rundt på skjermen for å henlede oppmerksomheten i sluttproduktet, som blir jo da en film. Og hvis jeg går inn her, så kan jeg velge litt forskjellige hva som musbilen min skal se ut som når jeg flytter rundt på skjermen på denne måten. Så det dette her med layers. Jeg kan vel egentlig angre meg tilbake for å få fram dette her. Hvis jeg nå skulle for eksempel tatt det bildet der, og så kunne jeg gjøre masse rart. Jeg kan kjøre det opp ned, jeg kan speilvende det, og så videre. Det finnes mange forskjellige versjoner av det jeg kan gjøre. Jeg kan låse det fast på skjermen, jeg kan gruppere ting sammen, eller jeg kan gå inn og velge ting i rekkefølge. Så hvis jeg for eksempel nå sender dette bildet helt bak, så når jeg drar dette inn over det blå området på bildet ved siden her, når jeg ferdig, trykker jeg tilbake på den, så kan jeg dra den inn, og da forsvinner den bak bildet, ser dere. Fordi at nå har jeg gjort noe med rekkefølgen på bildene, og det kan man gjøre en del spennende ting på. Så det angretasten, den har vi vist, og så det en zoome-knapp som ikke jeg har fått til å funke så mye, annet enn at du da kan zoome inn på hele skjermen samtidig, og gjøre hele skjermen mindre. Mens i sted så kunne vi gjøre et og et objekt mindre, nå det altså på hele skjermen vi går. Og vit at du kan klikke på denne knappen for å minske løsningene på ikke ha så mye verktøy fremme. Trykker du en gang til, så får du mer verktøy fremme på skjermen. Og nederst til venstre, her har vi indikatoren over slider, som vi kan da bla oss frem og tilbake på de slidene vi allerede har opprettet, og som jeg nevnte i sted, så det pluss for å opprette en ny slide. Jeg håper at dette var informativt i forhold til hvordan du bruker Explain Everything på en PC. Den neste filmen som jeg skal vise, det hvordan du faktisk lager selve presentasjonen. For Explain Everything jo et presentasjonsprogram som ender opp med en film, men vil du vite mer om det, så får du se den neste filmen.